Anders Nordstad. Med lang fartstid innen internasjonal kornhandel og som tidligere generalsekretær for Norsk Bonde- og Småbrukarlag, har Anders Nordstad en betydelig innsikt i både de positive og de negative sidene ved landbruket. Særlig det siste har preget hans formidlingsiver. Og med et lettfattelig og tydelig språk har han siden 2016 delt sine tanker om og refleksjoner rundt bondens kår og bærekraft til stadig flere. Hans budskap er at matsystemet må endres, og til det kreves en sterk allianse av folk fra alle samfunnslag. Hei, jeg heter Anders Nordstad og mener mye om det norske matsystemet på Anders Nordstad-blogg.